Ja, der er en dør. Det er en dør, det er et vindu. Vinduet legger inn mot et annet rom, så jeg tror ikke det er så praktisk å klatre. Ja. Men ja. Hallo? Jeg tror ikke det går noe nå lenger. Nei, sier du det? Det er helt ærlig. For helt ærlig, så tror jeg det er sånn her. Nei, og en trapp. Det må være en annen utvei. Det må det, altså. Det var jo der vi skulle. Men heldigvis så har jeg tatt med lukt. Sånn i tilfelle. Jeg tar alltid med lukt. Hallo? Jeg tror ikke det bor noen her, som sagt. Om du riser, Ole. Helt ærlig. Hallo? Runa. Hallo? Hei. Nei, hva var det? Det var noe skikkelig. Kom an, vi går opp. Vi har hørt rett inn. Hva var det for lyd? Sorry. Ok, jeg tror ikke vi går der. Det så Vi er smart nok til å kjøre det. meg kviten. Men her er vi snart nok til å gå. Ja, en trapp. Det har jeg alltid lurt. Og det her kommer karateskritt til internettet. Alt, ja. Jeg kan ninja sånn da. Vent litt. Dette lærte jeg på ninja. Å, fy! Fy faen! Jeg tror ikke det var så lurt å Fy gå. faen! Hallo? Å, Rune Ragnar, jeg har ikke sett ham på 5 år. Sist gang jeg så han var han ute i brannen i 80. Å, fy filler. Det er noen der i den døren. Nei, men det trenger jeg ikke huske. You leave the Pennsylvania station by the 22 read a magazine.